Æsene tok Balders liv og flyttet det til stranden. Skipet til Balder het Ringhornet. Det var et av de største skip som var. Så ble Balders lik båret ut på skipet. Og da kona hans, Nanna Nebstøtter, så det, brast hjertet hennes av sorg. Så ble hun også båret ut på bålet, og det ble satt ild på det. Thor sto frem og vik over mjølene. Det løp en dverg ved føttene hans, som het Let. Thor sparket til ham, så han føk bilen og brant opp. På bålet la Odin en gullring, som het Raupen. Balders hest ble leid på bålet med ham. Første del. Ankomst. Sentrum. Brygga. Tønsberg har ikke hatt tid til å synke inn. Gå opp på fjellet, så ser du det, hvordan den underliggende geografien har blitt for tydelig. Små øyeblikk av menneskelig arbeid og industri er stablet på toppen av en evighet som kunne kaste oss av uten å prøve. Det som har vokst opp siden den siste av byens mange branner, har akkurat litt for mye av den samme generiske grå massen som alle andre byer har, en lite påtrengende ramme for det du helst skal se på reklameplakater og butikkvinduer. Husene ut mot torvet reflekterer vår egen nervøsitet idet vi kommer av bussen og straks merker at byer er lite meddelsomme skapninger som helst tilbyr. Utskiftbare fasader av beleilighet. Og bare høyst motvillig innrømmer sine historiske og geografiske særegenheter. De seirende skriver historien. I Tønsberg heter gatene Harbit, Stoltenberg, Sven Foyn, Kongeveien, Anders Madsens gate, Slottsgate, Prestegaten, Seberg, Grev, Edel, Gyldøve, St. Olav, Huitfeldt, Tordenskjold, Wilhelm, Wilhelmsen, Halvdan Wilhelmsen og farmann. Kjøpmenn, ordførere, grever, skipsredere, slaveholdere, konsuler, banker.
direktører, stortingsmenn, statsråder, konger, adelige kjøpmenn, offiserer, grosserere, biskoper, folk som levde på andres tapte tid. Forutenom Camilla Collett og Madame Falkenberg er alle kvinnene gatene har oppkalt etter enten uspesifiserte grevinner, dronninger og eller fiktive. De nye kongene og tyrannene får navn heller enn hauger fordi vår tids ideologier ikke har noe fundament i stein, jord og jern, men i tall og bokstaver som går ingen steder, som veier på et kart. Vår oppgave avhenger av at vi går uten destinasjon. Fra toget og ned til bryggen er byen en basar av livsstil på sommersalg. For den med god hukommelse eller fantasi er det likevel en kald vind i Rådhusgaten, som man i riktig gamle dager kalte Kalnesstrømmen. En strøm av arbeidere fra boliger overalt i byen, ned til fergen som venter ved brygga. Det som en gang var folk av kjøtt og blod, er spøkelser nå. Dette er den samme fergekøen som Dante så, som Elliot kjente igjen i London. Hver dag dukker de opp, som om de håper at de nye leilighetene som er bygget over ruinene av deres gamle arbeidsplass skal vise seg å være en drøm eller en spøk. De blir skuffet igjen og igjen, men spøkelser har dårlig hukommelse og en tendens til å kjøre seg fast i gamle rutiner. Byen og de levende vil frem. Menn i strøkne skjorter og frisyrer forteller begeistret til kamera hvordan det akkurat nå skjer mer i Tønsberg enn det har gjort de siste 1000 årene. Kong Sverre snyter seg i bakgrunnen, og noen roper kutt. Smil stivner. I dette oppholdet i forestillingen aner vi en mulighet til å smette bak kulissene. Det er en ny og spennende tid for Tønsberg, står det skrevet i manus. Likevel legger vi den lunkne komforten av en handelsgate bak oss og følger strømmen, i håp om at spøkelsene kan lære oss noe annet. Andre del. Kalnes. Taie. Kamp mellom motstridende historier. Sammenhengen mellom ild og vann. Fra Kalnes drar den naturlige strømmen av gatene oss oppover og inn. Biskopstien er en grenselinje mellom forstadsvillaer og industri. På den ene siden en fabrikkhall bevoktet av en enslig skikkelse med oransje bukser. På den andre siden en velholdt plen. Og over et polert bilpanser betrakter en eldre mann oss mistenksomt. Lenger nede mot vannet speider Teie hovedgård med mørke vinduer over mot byggeplassen som okkuperer rommet mellom den og vannkanten. Under dekka av mørket har noen av industriens ivrige forsøkt å vinne grunn. Oppe i gårdens plen går spor av traktorer, noen felter er målt opp og markert med signalgul maling. Vi prøver å følge frontlinjen mens vi går.
men fra tomt til tomt skifter sosialgeografisk tilhørighet frem og tilbake igjen. Kommunikasjonen mellom generalstab og soldater i felten later til å ha brutt helt sammen på enkelte steder hvor man har mistet oversikten over viss jord man kjemper for. Forvirring utvikler seg til likegyldighet. I grunnen kan det være det samme. Langs Vestfjorden ligger gamle ideologier som knuste kampesteiner i fjæra. Vi rører ved dem, og en sky av strandlopper virvles opp. Vi finner rustne spor av gamle foretak, vulgære og uleselige slagord skrevet med rød maling på svaberget. Tilbake på Kalnes går solen ned bak en ufattelig grå borg. Elektrisk blå dragepust skinner bak halvt gjennomsiktige vegger. Sider og understrekninger oppstår gradvis et kartotek av årstall og adresser. En historie over vårt Tønsberg begynner å ta form. Det som for et øyeblikk siden var alt for lite, har blitt mer enn vi har kapasitet til å formidle. Dette er det vi finner i historien. Byen er kapitalismens geografiske form. Den lever av landsbygdas overskudd og danner knutepunkt for kjøp og salg som trekker til seg korn og kjøtt fra områdene rundt. Kongsgårder og kirker følger rikdommen som avler håndverkere, korbrødre, skalder, byråkrater og krigere. Kongen preger mynter i soldatene sine og krever samme summen tilbake fra bøndene. Bøndene fører hirden i bytte mot myntene og ringen sluttes. Tønsberg ser ut til å ha røtter tilbake til en handelsplass og et religiøst og administrativt sentrum fra rundt 900-tallet. Fra rundt omkring i Norge kommer tørrfisk, tran, trelastvarer, pelsverk og huder, smør og tjære inn til byen og fraktes videre til England. I havna ligger båter til lastet med mel, malt, tekstiler, geirfalker, hauker, vin, krydderier, salt, metaller og våpen. Vikingskip samler seg i byfjorden før røvertokt i Danmark. Så begynner Hansa-kobbene fra Rostock å legge til i havna. Innen 1536 har protestantismen bredt seg fra Tyskland til Danmark-Norge. Biskopen i Tønsberg kjemper imot, men tvinges til å flykte, og byen brenner samme år i et alvorlig tilfelle av symbolisme. Kirken underlegger staten, og makten sentraliseres i København. Tønsberg er en brandtorv, tomt i brakk. I det skip fra Amsterdam setter seil mot norskekysten for å hente treverk. Folk strømmer til skauen for å hogge tømmer som fløtes nedover elvene til kysten. Og via båt til de vindrevne sagene i Nederland, landet avskoges. Tønsberg ser mot havet. Rederier og skipsverft settes i gang. Handelen sentraliseres hos en håndfull kjøpmenn i byen. Borgermester Anders Madsen overtar jordegods som hadde tilhørt Lærensiuskirken i Tønsberg, som via kongens annektering rundt 1600 var blitt solgt til ham av adelsmenn. På folkemunne heter det at han har solgt seg selv til djevelen, som kjørte tømmer for ham personlig. Ved sin død i 1670 har han mer jordegods i området enn adelen og kongen til sammen.
Året etter blir Vestindisk Guinees kompani stiftet av Christian V, og dansk-norske skip seiler I trekant via København til handelsportene på den afrikanske vestkysten I den nåværende Ghana med våpen, krutt og brennevin, så videre til koloniene på øyene St. Thomas, St. Jan og St. Croix I Karibia med afrikanske slaver, og kommer tilbake igjen med sukker, bomull, tobakk og mahogany. Rundt 100.000 afrikanere gjennomfører dette dødsseilaset. De danner lukrative investeringsmuligheter for bemidlede nordmenn og skaper arbeidsplasser for norske administratorer og sjøfolk. Lokalhistorien her har ingenting å si om denne perioden. Det henger som et ubesvart spørsmål mellom monumentene til byens redersønner. Krig blir en fortsettelse av forretninger, en forlengelse av økonomiske interessekonflikter. Våre kriger skaper nedgangstider, og aktiviteten på Tønsbergs brygger stiller, men andres kriger fører til oppgang. Fra slutten av 1700-tallet går det oppover med økonomien. Kolonikonflikten mellom Frankrike og England, den nordamerikanske frigjøringskampen, revolusjon og Napoleonskrigen I Frankrike. Eksportnæringen blomstrer I Tønsberg, og skipsverftene skyter opp under Slottsfjellet på Kalnes, Bytangen, Valle og Nøtterøy, før engelske kanoner bombarderer København I 1807, og vi også dras med I krigen, med engelsk blokade, dyrtid, fattigdom og hungersnød som konsekvens. Igjen settes skip I flammer på havet. Dødsseilere skimtes I horisonten. Sverdtid. De industrielle fremskrittene handler fortsatt om hvor mange mennesker man kan frigjøre fra arbeidet med jorda, og etter hvert som tiden skrider fram vet ikke kongemakten, adelen og handelsstanden hva de skal gjøre med de menneskene som befries. Overskuddet muliggjør krig på en ny skala om og om igjen. Overskuddet muliggjør folkemord. Slaveriet avvikles på grunn av synkende profitt, men slavene fortsetter som lønnsarbeidere. I byene blir arbeidet mer spesialisert etter hvert som de vokser. Den teknologiske utviklingen skyter fart, og pengenes sirkelbevegelse omfatter stadig flere deler av menneskenes liv. Kommunikasjonen gjennomtrenger alt. Telegrafen kommer, så jernbanen, så et moderne postvesen. Damp erstatter seil, og den første sparebanken kommer til byen. Sjøflyruter til Oslo. Så radioen, telefonen, televisjonen og automobilen via bilveier og flytrafikk fortsettes per arme langt utover sine egne grenser. På Kalnes det bryggeri, reperbane og arbeiderbevegelse, og på skipsverftet produseres 200-talls båter før lønningene og arbeidsforholdene utkonkurreres av verft I Japan. I Norge begynner skipene å oppstå av ingenting, mens arbeiderbevegelsen begynner på nytt et annet sted I verden. Åkrene dyrkes av maskiner, produktene sendes på kryss og tvers I verden før den ender opp I butikken I farmannsredet og på torvet. Fortsatt kobles vi til folk vi ikke ser gjennom handelsruter over havene, usynlige linjer som driver mellom punktene I et stjernetegn, signaler mellom satellitter. Vi har brutt ut I verdensrommet og svever I vektløsheten uten holdepunkter, men noen arbeider slik noen alltid har arbeidet de få årtusenene vi har vært her. De usynlige, men flere enn noen gang når bevegelsen fortsetter. Klesbutikken og kaféen I sentrum, selveierleiligheten på Kalnes rett ved å sprenges av spenningen de skjuler. Selv gravhaugene utenfor byen hvisker om det samme. Isavsfangsten hadde til en viss grad omskapt byen og dens liv alt omkring 1880. Det merkelige var at all denne omskapningen var en enkelt mannsverk. Var kongene murblokkene til byggeplassen? Sven Foyns fortjeneste av hva grunnlagt den moderne isavsfangsten stor og utvilsom. Og Babylon, som flere ganger ble lagt I ruiner, hvem satte det opp igjen så mange ganger? I hvilke hus I det gullstrålende Lima bodde byggefolkene? Det nok meget sjelden en enkelt person har hatt en så stor del I grunnleggingen av en næringsgren av større format. Hvor dro murerne den kvelden den kinesiske muren var ferdig? Roma fullt av triumfbuer. Hvem satte dem opp?
Over hvem triumferte Cæsarne? Sven Foyn satt inne med særegne evner og egenskaper. Og det var hans lykke at han nettopp var den mann tiden trengte. I Sagnes bysats bodde alle i slott. Selv i Sagnes Atlantis berørte de druknede etter slavene sine den natten havet slukte dem. Takket være Sven Foyns initiativ og pågangsmot ble Vestfold et foregangsfylke i isatsfangsten. Den unge Alexander erobret India. Han alene. Cæsar slo gallerne. Hadde han i det minste en kokk med seg? Tiden skapte sine menn. På næringslivets område var det en fremmarsj på bred front, men bare noen få personligheter sto klart foran de øvrige og ledet dem. Blant disse lederskikkelsene var Sven Foyn, en av de betydeligste. Philip av Spania gråt da flåtene gikk under. Var det andre som gråt? Fredrik den andre seiret i syvårskrigen. Hvem seiret bortsett fra ham? Takket være Sven Foyn hadde Tønsberg og eiendom omkring ervervet hegemoniet i isavspansen. På hver side en seier. Hvem lagde seierskildet? Hver tiende år en stor mann. Hvem betalte regningen? Sven Foyn var en foregangsmann også på det sosiale området. Så mange fortellinger. Så mange spørsmål. Tredje del. Bergleir. Andre verdenskrig. Sjoe. Der Tod ist ein Meister aus Deutschland. Bergfengsel blir etter ordre fra Quisling opprettet av det NS-kontrollerte statspolitiet i 1942 som Berg interneringsleir ved gården Søndre Berg i tidligere Sem kommune, 4 kilometer nord for Tønsberg by. Leiren var direkte underlagt politidepartementet og blir som eneste leir i Norge drevet utelukkende av nordmenn. Jeg norsk jøde, Herman Sachnowitz. Jeg må fortelle det jeg husker best, selv om det dømt til å mislykkes. Det skylder jeg mine døde. Norge hadde under hele sin selvstendighet vært skeptisk til innvandring av fremmede folkegrupper, i tillegg til egne minoriteter som samer, finner og kvener. Den første samlede fremmedloven vedtas i 1927, Sigøynere og andre omstreifere nektes adgang til riket, og det blir vanskeligere for jøder å få oppholdstillatelse. Er greift nach dem Eisen im Gurt, er schwingt, seine Augen sind blau. Tønsberg sykehus. Langsomt gled tåken bort. En ung kvinne i hvitt. Jeg var syk. Jeg ville bli syk, ville utenfor, vekk fra leiren, legge en plan for oss alle, far, Israel, søstrene mine Frida, Marie og Rita, brødrene mine Frank, Samuel, Elias og Martin. Jeg prøvde å få overblikk, se en sammenheng i det hele, krystallnatten, jod til legitimasjonen, jod for jøde. Telefonterror. Alltid satt den inne som gissel. Dersom en av oss flyktet, ville en annen bli skutt. De barberte den ene siden av hodet og ansiktet og tvang ham til å paradere utenfor fengsel i Larvik. En gang på den andre siden av tåken. Mai 1933 heises hakekorsflagget hos det tyske konsulatet i Øvre Langgate 69. En gruppe arbeidere samler seg utenfor, setter fyr på flagget og synger internasjonalen. Sommeren 1938 blir det hengt opp plakater som oppfordrer byens innbyggere til å boikotte byens jødiske forretninger.
På disse var det trykt et bilde som skulle forestille en jøde, og teksten. Tenk da, kjøp norsk. Der spilt mit den slangen. 26. oktober 1942. Far, min eldste søster Rita, de fem guttene samlet på jein går i stokke. Femtiden om morgenen, dundring på hoveddøra. Alle mannlige medlemmer av familien Sachnowitz. Biler til en nyopprettede berg fangeleir ved Tønsberg. Noen kalde brakker, en appellplass, en hovedbygning for vaktmannskapet. Hirtfolkene, lærevilje. Ufølsomme overfor synet av vold og brutalitet. En ung gutt fra Holmestrand, fortvilet over hva han hadde innlatt seg på. For sent. I 1939 var det ikke noe sterkt ønske om å hjelpe jødiske flyktninger i Norge, tross av de internasjonale protestene etter Kristallnatten året før. I 1933-35 slapp kun to jødiske flyktninger inn, frem til 1938 kun 20. Gjennom Nansenhjelpen økte tallet fra 100 i 1939 til nærmere 300 ved krigsutbruddet. Likheten mellom det mer allmenne synet på jødiske flyktninger og NS sitt syn er slående. Sein Auge ist blau. Bergleir. Klokka fire om morgenen måtte vi stille opp på appellplassen. Traff far og de andre. Oppstilling og avmarsj til Sem stasjon, der et tog stod klart til å ta imot oss. Noen fikk bli igjen. De som var gift med ikke-jøder. Marie Sanders. Den du elsker har for svartelige hår. Best at du ikke imot ham som du var i går. I 1942 overdrar fangevokter Alf Kjølner ved Bergleir klesbutikken Tønsberg Ekvipering i Møllegata 12 til familiebedriften Emil Kjølner AS. Dette skjer etter at eieren Isak Plesanski, som senere skal bli deportert, er arrestert. Broren Per Kjølner, som dekorert frontkjemper og unterstormfyrer i SS under krigen, leder i etterkrigstiden familiebedriften Emil Kjølner AS til økonomisk suksess etter å ha sonet en dom på 5 år for Landsvik. I 70-årene fusjoneres butikken med Adelsten, som i 1999 blir kjøpt opp av Kappahl for 730 millioner. Schwarze Milch der Frühe, wir trinken sie abends. Som sauer drevet inn i vognene, av sted mot Oslo, oppover mot Drammen stasjon. Siste forsøk på flukt. Far og brødrene mine prøvde å få forbindelse. Forgjeves. Vakter overalt. I 2012 kan nettavisen na24.no melde at luksuseiendommen til Emil Kjølners barnebarn i Rål, ca. 3 km øst fra Tønsberg sentrum, legges ut for salg. Prisantydning 19,5 millioner. Under overskriften Vekst står det: Overtagelsen av konkurrenten Tønsberg Ekvipering AS under krigen ble en pilar for den videre veksten i det som skulle bli motsuksessen Adelsten. Vi drinken und drinken. Oslo midt på dagen. Gråvær. Folk foran sperringen til Amerikakaien. Norske venner. Et høyt, gråsvart skipsskrog. SS Donau aus Bremen. SS-soldater i grønne uniformer. Småbarn. Et stille strøm av svake gamle kvinner og menn med bøyde hoder opp leideren. De visste mer enn oss unge. I tillegg til Tønsberg Ekvipering inndras 1942 øvre jødiske hjem, forretninger og eiendeler i Vestfold av NS-styret. I Tønsberg gjelder dette Plesanskines leilighet i Adlersgate 25, familien Jaffes butikk Grand Bazaar i Fajesgate 4, og en leilighet i Sakselsgate 5. Familien Koklins butikk B. Koklins trikotasjemagasin i Fajesgate 3, og en leilighet i Grønvollsgate 7. Familien Sachnowitz's utstyrsforretning Ekko i Kammergata 1 og Adolf og Betty Berkowitz's leilighet i Harbinsgate 16. Er treibt seine Rüden herbei.
Er pfeift seine Juden hervor. Annen dag på reisen. Kommet første gang. Mitrajøser og lyskastere på dekk. SS-soldater. Det myldret av dem. Dekk for annen gang. Øyne til Elias, store og brune med flyvende blikk. Martin sveiret mot kysten av Sverige. Lysene blinket. Snakket om å hoppe i sjøen. Tanket på far, Samuel og Marie som måtte bli igjen, maktstjålet. På vei ned buken av skipet hørte en stemme synge. For byens befolkning i Bøkeskogen hjemme i Larvik. For fangene i lasterommet. For far og oss guttene. Det var Marie. Det siste. Süßer den Tod, der Tod ist ein Meister aus Deutschland. Er ruft, streicht dunkler die Geigen, dann steigt die als Rauch in die Luft. De som overlevde Holocaust og nazismen i Norge sto i flere tilfeller uten hjem, familie eller eiendom. Herman Sachnowitz var den eneste som gjennomtok forretningsvirksomheten i Vestfold. Bernhard Plesanski, som hadde vært norsk flyger under krigen, finner alle familiens eiendommer overtatt av andre. Han skifter navn til Prydal og bosetter seg i London. Vi trinken sie mittags und morgens, vi trinken sie nachts. Fjerde døgnet. Skipet til kai i ukjent havn. Bordet på dekk. Kristne luft. Tyske vakter. Sjelløse som skrevne tinnsoldater. Roligere nå enn før. Betong. Svære stålkraner. Lyskastere. Et jernbanespor fortapte seg innover. Må ha vært i dagningen. Svak, grønnlig lysning over silhuetten av en sovende by. Noen sa Stettin. Ordre om landgang. En tankefull tysker som hang over relingen og betraktet oss. Det er godt dere ikke vet hvor dere skal. På jernbanesporet sto et tog. Dit ble vi drevet. Det gikk etter alfabetet. I vår vogn kom de fleste på S. Jødeaksjonene foregikk mange steder i landet foran øynene på naboer, klassekamerater og tilfeldige forbipasserende. Den antijødiske politikken kunne bare ha blitt stoppet ved en massiv protestaksjon fra det norske folk. Det skjedde ikke. Jeg schaufel ein Grab in den Lüften, da liegt man nicht eng. Døden ble skjøvet for, vi hørte slående fall på plass. De første rykk i vognen. Vi var langt hjemmefra. Togene rullet av sted, lukta av svette, urin og ekskrementer. En ny natt, en ny dag. Toget stanset iblant, alltid det samme. Skritt, stemmer, lyd av vogner som ble koblet til eller fra. Venting, møtende tog. Nye rykk i vognen, og toget rullet videre. Vi sto og sto. Alt dette er kjent, men landskapet har skjult det. Slik gress dekker gravene på haugar, slik nye hus dekker over brandtomter. Svart dagrimelk, vi drikker deg om natta, vi drikker deg i morgen og middag, vi drikker til kvelds, vi drikker og drikker. En mann bor i huset, han leker med slanger, han skriver det mørkner i Tyskland, ditt gyllene hår, Margarete, ditt askegrå hår, sulamitt, vi graver, en grav i lufta, der ligger man ikke trangt. Far trengte seg fram og samlet oss rundt seg. Vi kommer til å miste hverandre. Hver og en et nummer i mengden. Et råd kan jeg gi dere. Løp aldri. Det betyr døden. Hold sammen. Den evige vil signe deg og bevare deg. Den evige lar sitt ansikt lyse mot deg og være deg nådig. Den evige vender sitt ansikt mot deg og gi deg fred. Svart daglig melk, vi drikker deg om natta, vi drikker deg middag, og døden er en mester fra Tyskland. Vi drikker til kvelds og morgen, vi drikker og drikker. Døden er en mester fra Tyskland, blikket er blått. Toget stoppet. Auschwitz. Navnet sa seg ikke så mye.
natt- och tåklande. Skapningen i fillet är strivt och nattdresser. Märklig, supende gange. Som en slags gresshoppesang. Barberat på hod och kroppen. Fangnummer tatuvert. Vänster underarm. Mitt. 7, 9, 2, 3, 5. Välsignet vare sömnen. Den drömmelöse. Svart dager med lykk, vi drikker deg om natta, vi drikker til middag om morgen, vi drikker deg til kvelds, vi drikker og drikker. Man bor i huset, ditt gyllene hår, Margarete, ditt askegrå hår, sulamitt, han leker med slanger, han roper spil, døden søtere, døden er mester fra Tyskland. Han roper stryk, strengene mørkere, og stig opp i lufta som røyk, så får dere en grav i en sky, der ligger man ikke trangt. Fjerde del. Osbergskipet. Balder og hod. Ild og vann. Vi går fra Kilen gjennom Solvang vest i Tønsberg. I Bjørnsons vei utgjør en kort stripe med kringsatte obosblokker i forskjellige høyder, en malplassert front mot de omliggende landskapene av eneboliger, villaer og grønt arealer. I Dronning Åsas vei skyter tre høyblokker opp over den omliggende skogen. Urbanitet finnes på en liten stripe fra Slottsfjellets rot til Sørbyen. Fra Midtløkken på andre siden av togsporet og fra Trelleborg løses det opp i et suburbant landskap av eneboliger. Tønsberg er en palimpsest, et manuskript hvor skriften er visket ut slik at papirene kan brukes igjen. Landskapet preges av urban sprawl, boligområder, en skole, en bensinstasjon, et industribygg, hulter til hulter, bundet sammen av privatbilismen. Eneboligen er et uttrykk for kjernefamilien, og utfylles av kjøpesentrene. Og disse to drar innbyggernes tilværelse mot det private. Privat arbeid, privat forbruk, privat familieliv og offentlighet er vanskelig å finne. I dette landskapet strever vi alle etter det samme. Hver for oss. Her er vi sammen om ensomheten. Vi kommer ut av skogen og begynner langs Velleveien oppover Slagendalen. Vi har ingen sti å følge, så vi går langs bilveien, presset inn mellom passerende personbiler og grønt. Osebergskipet seiler innover fjorden som på den tiden lå her. Vi ser den bli slepet opp Vellebekken.
og rullet på tømmerstokker det siste stikket. Hesteblod, så lukten kan være en påminnelse. Grunnfjell, så selv ikke glemselen skal slippe det fri. Gravhaugen i høyden vaktposter. Skatten skjuler vi i bunnen av dalen. To dronninger på en trone, og et oksehode på silkeseng. Utbrudd av hva vi er, frostet i det isgrønne islyset av et øyeblikk. Herfra vokser et tre. Ingen mann skulle ha som trone. I over 1000 år ligger Osebergskipet med årene ute av årehullene klart til å sette av sted, men tjoret fast i bakken, begravd under 70 tonn stein. Med i lasten har den en landgang, tre sleder, en vogn, senger, kister, kjøkken, flere hunder, 15 hester og 2 okser. I utkanten av kirkegården til Slagen kirke ligger 4 gravhauger ved siden av de nyere gravsteinene. Under skog og vegetasjon ligger tusenvis av graver som før skuet utover fjorden og over på hverandre fra høyde til høyde da disse områdene var avskoget og beitemarker. Det er steinrøyser, steinsettinger i geometriske formasjoner og gravhauger, utallige generasjoner i samme dal. Også stedsnavnene forteller om bålferder. Gården Bassberg kan være Baldersberg, Hassum rett ved siden av Hotshjem. Langs den søndre grensen til Bassberggrønningen går Ringshaugveien ut til Ringshaugen, hvor det lenge lå 11 gravrøyser og skuet utover havet. En av dem skal ha vært viet kong Ring, som dro hit for å dø etter kampen med brødrene til Alvsol, hans siste store kjærlighet. Brødrene hadde gitt henne gift. Kong Ring la henne ved siden av seg i langskipet som lå på fjorden og ga seg selv dødsstøtet mens seilene ble heist og båten ble satt i flammer. Min far er et bart tre bøyd under vekten av min mors ed. All skapning krøkes under den, men ikke jeg. I middagssol spirer fjellsiden til en tornevegg. Stien opp er bratt og strødd med kvister som svikter under føttene og drysser ned som tørt regn. Jeg henger fra en gren. Hvem er det som sier at jeg skal komme tilbake? Hele dalen er full av spor etter folk som er lagt til hvile i flammer. Bålene holder kulden på avstand. Kulden som vasker over oss alle i en bølge med vintersjø over dekket. Folket som slo seg ned langs denne kysten visste hvor de kom fra. Fra isen og det store tomrommet før det igjen. Morgentåk over bukten, stivt og stikkende som siv. Men solen gjemmer seg i blodet. Han som holder alt på plass, beveger seg i søvne. Isen blør og brekker rundt årene. Fjellene slipper oss og skjuler sine ansikter i hendene. Mens båten dras til åpent hav og videre. Isen blør og brekker. Noe i vannet svelger lyset, og mørket kommer opp mot ripen, som blekkskum, vesene. Det skolder meg. Det løfter meg fra båten, lett, som om alt falt vekk. Som om jeg var en ungkall som ble båret inn fra stormen. Thank you.
I nye tider kan de gamle mytene surne, gamle heltedåder bli forbrytelser, gode råd og forbannelser. I kristendommens oppklarende lys synes plutselig bukkehoven under Odins kappe, og Friggs moderlige og velholdte kammeret blir et bordell hvor brødre møtes forlegen i korridorene. Til slutt fordrives gudene fullstendig, og hjemløsheten gjør dem uvennlige. Selv Frøyas barm får noe falmet og falmet ved seg. Den enøyde guden blir en uteligger, en bablende galning man rider forbi på landeveien, tiggeren i høykroken man later som man ikke ser, mens man krysser Fayes gate. Rådene har ikke forandret seg, men vi er annerledes. Øre som hører og øye som ser har tilpasset seg nyere ideer om hellighet. Skjegget som en gang var et tegn på visdom, advarer nå om alderdom, sykdom og et stadig mindre støtteapparat av mutte nyhedninger. Odin tilbyr fremdeles en strålende død til de som vil stoppe og lytte, men edle og blodige riddere hører fortapelse der andre hører Valhall. Likevel visste kanskje de, som vi vet i dag, at alle tider har sine einherjer og sitt Jerusalem. Hellighet klinger til visse steder og vil ikke gi slipp, vil ikke innse at krigen over. Gravene langs kysten og muren, sprengt av epletrær. En arkeologisk gud grav ned et sted. Den tomme himmelen gir oss en desto større følelse av hellig, før vi bøyer oss og går ut i ruinen. Femte del. Farmannshaugen og avslutning på Slottsfjellet. Is og aske. Farmannshaugen. Vi står på samme grunn som Snorre før oss. Det øverste laget av vegetasjon har fremdeles ujevnheten til steinhaugen under. Trær har vokst opp av det menneskeskapte bedet i en påfallende perfekt sirkel. Her står fremdeles en rusten plate som redegjør for Snorres feilaktige forklaring på haugens opprinnelse, men fra den offentlige veien er landemerket en uselig flekk i åkeren til Norges største gårdsbruk. Først når man kommer litt nærmere, blir det klart at haugen er en trollsk øy av noe utemmet, at hva hedenske hender stablet opp for over 1000 år siden er mer vilt enn urørt skog. Ved denne siste spaserturen har vi fullført trekanten mellom Oseberg, Farmannshaugen og Haugdal. Vi går opp på fjellet igjen. Herfra fortsetter vi å gå bakover. Vi ser bebyggelsen rundt byen trekke seg tilbake og etterlate åkrer, mens selve byen blir lavere og lavere, mindre og mindre. Oljerigger og tankskip kommer inn fra fjorden og forsvinner inn i verftene på Kalnes. Så dampskip, mindre og mindre, murhus blir til tre, og asfaltveier til grus og landeveier. Gatenettet blir mindre, husene færre, til det hele går opp i flammer, og middelalderbyen gjenoppstår med steinkirker, bygårder og allmenninger. Rundt oss skyter festninger opp med kasteller, tårn, murverk og kirke. Så blir det hele gradvis mindre, tre erstatter stein. Så langt vi kan se i alle retninger spretter flammer opp. Ut av gravhauger kommer likbål til syne i det jord og stein kastes til side.
Langs fjorden og gamle elveleier oppstår langbåter langsomt av flammene mens de driver med tidevannet og danner stadig skiftende stjernetegn for de som står på holmene. Haugar brenner, farmannshaugen brenner. Flammene flakker opp fra kjelleren I biblioteket, og sort røyk driver mellom bokhyllene. Et øredrøvende brønn av brennende treverk, tidebønn for spøkelsesmunker. En ilddrage brer seg oppover Slagendalen, Vassberg og Ringshaug. Så kommer det siste plutselige mørket før vi stjal ilden fra gudene og oppdaget at det ikke bare var en metafor for intellektet, for kultur, industri og historiens ubønnhørlige gang, men også en høyst levende flamme, uutholdelig lys og uutholdelig varm. Vi kommer gjennom bålenes tid og ser utover landskapet som var her, bare et øyeblikk før havet kom og tar det tilbake. Vi ser de første bevegelsene som gjorde hele fortellingen mulig I revers. Så stiger havet og brer seg til foten av fjellet. Isen legger seg over det hele, og det blir stille. Var ginnunga gap, men gras var det ikke.